Vi fortsetter med et ord for dagen fra ordspråkene kapittel 18, vers 17. Her står det: «Den som først til å legge fram sin sak, ser ut til å ha rett, helt til hans neste kommer og gransker ham.» Ofte så kan det høres ut som den og den har rett, fordi du har hørt den først, men Gud sier: «Hør begge deler av saken før du bestemmer deg for hva du tenker om tingen, eller hva du synes sant.» Vi skal da våkne til det Gud vil. La oss be Gud om hjelp til det. Gud, hjelp oss i dag til å kunne virkelig forstå hva som er rett og galt når folk forteller ting, og til å kunne lytte til begge deler av saken. Amen. Alt godt, og Guds hjelp.